Da er det første dag med seiling fra Nova Scotia over til Newfoundland. Så vi går den ytre veien på østsida av Nova Scotia. Så totalt skal vi ha 335 nautiske mil. Så et godt stykke igjen. Så totalt sett så regner vi med å bruke ca. 2,5 døgn over til Newfoundland. Første dag nå har vi gått rolig med spinnakerseiling. Ganske lite vind. Jentene slapper av på dekk med litt bok. Veldig behagelig. Martin sitter på dekk med en bok. Nyser finværet. Spinnakeren står sånn passe ok. Litt lite vind. Men det går. Ellers er det litt slalomkjøring mellom bøyer som vanlig. Men det går bra. Da har vi passert ett døgn på vei til Newfoundland. Så gått litt sakte det første døgnet. 5,2 knop i gjennomsnittshastighet. Men nå som vi har kommet litt utenfor neset, helt nordøst på Nova Scotia, så har vi fått litt mer vind. Så da står seilene litt bedre, heldigvis. Så det spretter forskjell. Og hastigheten nå på nesten 8 knop. Så det er ganske nice. Så jeg håper at vi tar igjen litt av det tapte. Så det gikk litt sakte i starten. Så har vi 190 nautiske igjen da, til vi er fremme på Newfoundland. Så er det girlsa som er in charge. Gutta har lagt seg til å sove. Påpälsade. Exakt. Ja. Och så vi har det här härliga förtältet som väldigt, väldigt skönt. Ja, vi har satt opp cockpit-telt for å blåse rett inn her med både vind og regn. Ja. Så litt mer behagelig. Ja. Ja. Så jeg tenker gutta bare slappe av, så... Sköter vi resten? Ja. Exactly. Avslappende middag. Relaxing. Jeg tror det. Å, herregud. Hva skjer? Människan är bättre än autopiloten, så vi ska bara styra upp den lite. Ja. Står Felicia ute og styrer i all slags vær, klissvåt. Vi har det deilig under cockpit-teltet i alle fall.
8,5 knop. 20 grader. Newfoundland. Ser man där. Och här i Nova Scotia. Da begynner det å nærme seg Newfoundland. Vi har seilt i 2 døgn og hatt en snittfart på 5,7. Maks på 11,8. Så gikk litt heftig med litt surfing på bølger i natt. Så da det har gått ganske mye fortere døgn 2 enn det første. Men ja, totalt sett så har vi 5,7 da. Så her kan jeg faktisk se første land av Newfoundland. Har heldigvis bølgene roet seg en del siden i natt. Men har fortsatt god vind. Gjerne styrer litt. Og vi kjører fortsatt spredte forskjell. Eller spredt seil, mener jeg. Siste dagen på veien til Corner Brook. Teller bare ned minuttene og halvtimene før vi blir beskyttet av land og slipper bølger. Men det går fort, og da tåler vi mye. Speed trumps comfort. Speed monster. Det er stil. Så har vi 25 nautisk igjen, før vi har krysset over fra Nova Scotia til Newfoundland. Det ble en skikkelig seilas faktisk, så vi har hatt alt fra rolig spinnakerseilas til 7-8 knop med kun stormfokk, og tilbake til motor nå siste bit. Så det har vært innholdsrikt og en bratt læringskurve for nytt mannskap. Ja. Så heldig endelig kom hit, ser vi bare masse fjell
Jeg har ikke sett så mye fjell siden vi forlot Norge nesten, så det gleder oss til å utnytte de neste dagene. Gå på litt turer og ja, forhåpentligvis helle seg fine været her. Så det blir bra. Det blir veldig bra det. Nå har vi en teknikk der vi har ankret på litt sånn brådypt vann. Så da har vi hivd hovedankeret ut på den dypeste på 14 meter. Og så tar vi nå og fester et tau fra kjettingen på hovedankeret. Og trekker det inn til land. Og så nå er planen da å feste i et tre på land. Så dette er første gang vi tester. Jeg har en sånn tips, sånn guidebok her for Grønland, for der er det også visstnok veldig brådypt. Så det er for å ha en sikkerhet for at ikke ankeret skal slippe egentlig. Så her ser vi prinsippet da. Hovedanker, tau inn på land. Queen of Fire. Fine. Och sen så slutar det med att säga, ja men ni får, vi åker hem med mormor och morfar, vi fick inte plats med på bilen ändå. Sen så bara, ja men så hade de bestämt ny. Men vadå, vissa rätter blir ju inte lika bra. Du gör rester, du går fort. Ja. Jo, men värmer bara upp. Ja men det är bara att man vrider på liksom så här. Fint. Grossmorn National Park. Her er det elg, vet du. Ja, det er Klar kaldt. for hårvask. Og det er varmt. Vasking av hele gjengen her. Ut på stela äventyr. Kom tåka også.